Takk skal du ha. Koselig å se at alle dere over 23 har I hvert fall ikke blitt en dag eldre enn oss. Så dere som under 23, så kan jeg jo si at vi var og hardt og mer. Det litt tid til å rigge oss I stand her. Vi spilte på Rådhusteatret flere ganger som var til Norway. Det var vel aldri så mange da. Jeg husker vi spilte på 50 stykker en gang. Så det veldig gledelig at så mange har tatt turen hit. Tusen takk for at dere kom og for at dere prøver å komme I gang med en later også. Thank you.
Neste låt skal man få litt hjelp.
Tusen takk for våre 15 minutter til det Børre Olsen. Hele. Takk for oss. Vi får bare fått oss med en stund. Fy fort da. Håper vi ser sånn. Levi, du må spørre litt strømmer i telegrammer. Dette ga vi en helt oppgrav fra Ramones.